Ele é King. Thank you.
trommemonitoren. Blir mye, mye materiale fra nyskiva. Vi fortsetter med en til også. Det kalt The Space and the Spirit. Da skal vi gå tilbake litt. Og dem som
som husker første minihjelpen vår. Det er også på mine nær sånne eklips. Det var mange som heter det, kanskje. I am the Black Wizard! We'll be right back.
What were you saying earlier? What did you say earlier? Er det bra her? Ja! Nå går det litt annerledes nå fra vår nye skive. En tepse på belken er døsk. Det kan altså mye som... With strength, I pass! Oh,
er litt tilbake igjen. Nå kjenner du på min hjelp. Det er en låt som heter The Night of the Braveless Soul. Come on!
fått friheten til å spille en coverlåt her likevel nå. Et band som dere alle i hvert fall burde være kjent med, som en av våre store favoriter. Det coverlåta Bathory. Fra Blood for Death-skiva. Og fight! Die to death!